Espen Lind tilbake i rampelyset etter å ha vært borte en stund som artist. Hei, Espen. God dag, god dag. Men ærlig talt, du kommer tilbake med en ny stor single, Scare of Heights. Ja. Og det første som skjer at en av verdens største bloggere, Paris Hilton, skryrte deg opp i skyene på bloggen sin. Hva skjer da? Hva liksom greia? Hei. Nei, akkurat det med den bloggen hans, jeg vet egentlig ikke hva som har skjedd, eller hvor han har blitt tipset om det. Jeg vet bare at en dag så fikk jeg en SMS fra noen om at han har skrevet om meg på siden sin. Jeg mener at jeg har aldri vært inn på siden hans før. Så det var... Men han har jo liksom drevet med sånn kjempenorsk hype i det siste. Ja, det er riktig han det. Ja, men vet du noe om hvordan han kom bort til deg? Nei, han har vel god smak da. Han blir ikke betalt av plateselskapene? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tviler på det. Nei, jeg aner litt alt ikke hvordan han har fått vite om det. Nei. Men hvordan det å komme tilbake? Du hadde jo en periode da du var yngre hvor du skulle bli større enn Elton John og Michael Jackson nesten. Og du hadde et veldig sånn der ungdomlig overmot. Og nå har du jo jobbet som produsent en stund. Hva slags råd gir du på en måte til unge artister som du jobber med? Kjenner du deg selv litt igjen i... Ja, ofte. Det er mange råd man kan gi til unge artister, men det viktigste, sånn som jeg opplever det, at hvis du virkelig har lyst til å bli artist, så virkelig har lyst til å bli noe ordentlig, så den eneste måten å få det til på ved å ikke ha noen slags reserveplan. Ja. Du er nødt til å ha, den eneste utveien din kan være... Helt kompromissløst, på en måte? Rett og slett. Med en gang hvis du har jeg har ikke noe tro på at man kan si nå skal jeg bruke 1 år på å prøve å bli popartist, og hvis ikke det funker, så skal jeg studere. Nei. Det her er selvfølgelig ikke noe foreldre har lyst til å høre. Men jeg tror at den eneste måten å klare å stå imot det er veldig mye motgang du møter på i bransjen. Du møter på mange hindringer, og det er mange ganger du får døra i trynet, og den eneste måten du klarer å deale med det på, og gå videre, å ikke ha noe annet alternativ enn å fortsette rett fram. Men du, Espen, du har vært med på å skrevet en av Beyoncés aller største hits noensinne, Irreplaceable. Vi tenkte vi bare skulle høre litt på det. Du har jo vært med og skrevet den her. Altså, hva gjør du her? Det er en dritstor låt, den var dritstor i USA. Er du ikke i New York? Nei, jeg var i New York inntil for en uke siden. Ja. Ja, så jeg har nettopp kommet hjem. Hva har du gjort her? Jeg skriver låter og produserer for andre artister. Så du kan si at jeg deler jo tida mi litt i 2 da. Jeg bruker halve året mitt på å være i USA og skrive låter i USA for amerikanske artister. Så er jeg her i Norge den andre halvdelen av tida og er soloartist. Men hvordan klarer en kar fra Nord-Norge å skrive en millionselgende låt for Beyoncé? Nå var det ikke jeg som skrev den alene da. Vi var flere nordmenn som skrev den. Dere var jo nordmenn. Nei, jeg har ikke noen sånn god forklaring. Man gjør jo bare det beste man kan og prøver å skrive så gode låter som mulig. Og vi har jo skrevet masse låter som ikke har blitt på langt nær så store hits. Ja, for det må jo ha vært en døråpner for deg, og nå er det sånn at du blir ringt, altså tar folk kontakt med deg der borte nå og sier «Hei, Espen Lind, we've heard you», altså... Ja, altså, det er nok fortsatt, føler meg nok fortsatt i startgropa, det må jeg innrømme at jeg gjør, men det er klart at å ha en så stor hit på rullebladet sitt, det ser jo alltid bra ut. Og det var så kult! Ja, det er ganske gøy. Det anbefales. Vi skal